på'n igjen da, ut på is og kosa seg. Hvordan var det å være her I ungdomssalen og få så mange publikummer som dere gjorde? Nei, det kult og deilig å komme på is igjen. Og det kult at det kommer mange da, selvfølgelig. Det jo ikke vanskelig å skjønne hvorfor de kommer, men ja, det kult det. Litt nervepirrende med strippetraffer når det så mange på tribunen, og I hvert fall når plagg etter plagg ryker. Ja, det jeg for å være helt ærlig så blir ikke jeg så flau kanskje, men det jo selvfølgelig ikke så kult når det så mange på tribunen, men sånn det. Søberg hadde en liten kommentar til hvilke plagg som skulle av på slutten, og det ble bokseren på deg og Øksnes, og så kom det en dobbeltskåring med rumpa bar på begge to. Ja, vi kjørte en liten variant der, at nå går vi inn sammen, så blir det litt mindre pinlig. Så da gjorde vi det sånn, og det var greit det. Funket bra, gikk inn på begge sider da? Ja, da gjorde vi jobben da, til slutt. Så man ikke spiller med to pøkker ellers I kamper da, eller så har man en taktikk lagt der? Ja, sånn det. Men utenom strippestraffene, hvordan har det vært å være på is og fått kjent litt på pøkk og skøytetak igjen? Jeg synes det dritærlig å komme ut på en nå, og det sitter jo ikke helt ennå og sånn, men som du kunne se på slutten, men det deilig å få starta en og komme ordentlig I gang, så det bra. Endelig så tiden for å komme på is kommet. Første trening foran publikum her, mange møtte opp. Hvordan det å skulle gå ut og ha istrening foran fullsatt ungdomssal? Det gøy det. Det gøy å vise frem ferdighetene våre på en god måte. Mange har vært spent på årets tropp. Mange unge som kommer. Hvordan det å kjenne litt på samarbeidet på isen og ikke bare styrkemessig? Nei, altså troppen vel ganske lik som den var I fjor egentlig. Vi har noen nye juniorer som har kommet opp, og så får de egentlig bruke de ukene nå frem mot seriestart og vise seg frem. Da det jo greit å få besøk av NHL-proff som kan ta med seg litt ekstra inn på treningen og gi et lite løft for mange. Hvordan det for deg å være her og trene med Vålinga? Nei, det kult for meg å være her og trene og få mulighet til å trene med Vålinga. Jeg kjenner jo, jeg har vært med et par år nå og kjenner jo de fleste her, så det godt for meg å få litt matching frem mot sesongstart. Begynner litt senere, så det deilig å kunne gå på hit tidlig og det så heldig å få være med her da. Så det veldig deilig å få satt første straffe I strippetraffen da? Ja, det deilig. Jeg har ikke selvtillit til å gå naken her ute, så det greit å sette første, ja. Men det liksom blitt en tradisjon for deg å komme på Vålingas istreninger. Hva det som gjør at du trives så godt å trene med Vålinga? Nei, nå har jeg Brede har jeg vokst opp med, så han kjenner jeg, så har jeg blitt godt kjent med de fleste I laget, og Tobbe og Ylven har jeg jo på en måte spilt sammen I mange år, så jeg kjenner jo de fleste ganske greit fra landslag og hockeymiljø og sånn, så det det hyggelig å kunne være med her, og man føler seg komfortabel og sånn. Og så har det vært bra trening I sommer, bra styrketrening, lillebror din har vært med der, og Jon Åse har gitt dere mye å jobbe med, men det ga resultat, det ble seier I årets Ironman. Ja, det alltid hyggelig å vinne det man med på. Vi visste at vi har vært bra trent, og vi har litt trua på det som rundt lagene, og spesielt med Jon I spissen. Vi har det veldig gøy utenfor sesong også, faktisk. Vi har mye lek og mye moro, men samtidig så trener vi også veldig hardt. Og nå nærmer det seg første treningskamp før serien. Hvordan tar dere med dere seieren fra Ironman inn dit? Ja, det vet jeg ikke helt. Jeg får på at vi ikke så større som det vi I dag, I hvert fall. Skulle gjerne hatt med Zuccarello på laget mot Frisk Asker, kanskje? Ja, han jo gammel friskspiller, så jeg vet ikke hvilken lag han har spilt for, da. Du har tenkt å ta turen og se på første treningskamp, eller? Hvor det? Nei, den går ut, tror jeg. Men jeg skulle gjerne, jeg kommer nok til å se en kamp før, I hvert fall. Da blir det jo et selvklart spørsmål, da. Hvem heier du på, da? Vålinga eller Frisk? Nei, jeg har jo Det er treningskamp, det har jeg ikke på. Nei, men jeg har jo hjertet mitt her, men samtidig så vet jeg at Asker har gjort mye for meg og min karriere opp igjen nå. Så det et vanskelig standpunkt det der, å stille seg til det akkurat nå. Det vanskelig, men jeg har vel kjenner vel flest på Vålinga, så det vanskelig å si. Håper det blir en god match.